Kjære skoleelever i Asker. Første skoledag etter sommerferien er her, og for noen er det aller første skoledag. Gratulerer til alle førsteklassinger med skolestart, og til dere som har deres første dag på ungdomsskolen også. Dere skal jo møte nye klassekamerater for aller første gang. Ekstra velkommen også til dere som har begynt på ny skole i år. Det å gå på skolen, det skal være spennende og gøy og hyggelig for alle, og for at alle skal ha det bra, så må vi være snille mot hverandre. Si positive ting til hverandre, hjelpe hverandre og passe på at alle har noen å være sammen med. Og det er ikke bare barna som skal huske på disse tingene, det skal foreldrene også. Jeg ønsker dere alle sammen et innholdsrikt, lærerikt og godt skoleår.